1. desember. Det er i dag, ja. Så vi stikker bort til Rasmus i stedet. Jeg har et prosjekt på gang. Vasking og sånn. Ja. Vi stikker til dagen, da. Helvete, ass. Er det som å tørre her på etter i går, ass? Faen. Faen, ass. Hva faen er videre dette her, da? Er vel mer vasking her, da? Faen, ass. Faen, ass. Må ikke komme bort meg, jeg driver og vasker kjøkkenet her, ja. Hvorfor ikke? Jeg satt ut, jeg ventet ikke deg her nå, jeg driver og gjør en tid og greier. Ja. Vil du kanskje rydde litt i dette helvete ditt også? Det ser jo helt for jævlig ut, jeg. Hva faen er jeg ikke til å rydde deg? Ja. Nei. Men, ja. Siden vi har denne støs av leieren. Ja. Ja. 210 kroner dagen, så jeg må jo få brukt den på visse områder. Ja. Men, skal du prøve den, eller? Ja. Er det din tur? Ja. Du tåler ikke så mye, så... Ja. Jeg kan ikke ligge av seg midt på teppet mitt. Nei. Du da... Du har dritt sånn etterhånd. Nå kommer du til navnet meg snart. Så hvis du taper av de der, så jeg ikke blinder deg med... ...staden. Det spruter som en brand i dag. Ja. Da er jeg... Da er jeg... ...alt på skipelse jeg trenger. Her har jeg spekke og greier. Ja. Men du er! Blant i grunn, men du har vært blod og dritt, da faen! Hvis du har brillene her? Gli vann nå, da! Fy faen! Hva er det da? Faen, det er spryt i det du gjør, jo! Er det vet, ass! Du er høy, Ivo! Asj! Faen, det er bare 4 kilo, tenk på det bittene spryt, ass! Nei, ikke så rart at jeg spryt, ass! Vi har ikke runka på... 7 måneder, kanskje? Har ikke fått meg lite på 20 år, kanskje? Så har jeg... Jeg har aldri sett så mye, ass. Nei, ikke heller. Men det er oppgaven nå, da. Nei, jeg har ikke det. Faen, ass. Jeg har faen spytt av hele det. Og den kapsen din er så jævla stygg uten. Faen, hva skal jeg si, da? Ja, dagens oppgave... Ja. Det er rett og slett... Hvor lenge kan Rasmus holde ut på full styrke med støvsugeren? Denne kraftige, fine støvsugeren. Skikkelig sexy bort fra pakkisens vaskeri. Ja. Men premien! Det er akkurat den støvsugeren. Her er en perfekt Oberon Olika 1400 watt max støvsuger. Den er egnet til vasking
støvsuging og andre aktiviteter. Se på den kroppen der, dere!